Hei og god desemberkveld. Vi godt inne I den første vintermåneden, og snø og kulde la vente på seg. Adventstiden I Bergen langt fra fredelig, som vi ser på disse bildene, og det blir mye vær I dagene som kommer også. Det et kraftig stormsenter på vei. Det ligger nå rett utenfor kysten vår, som vi ser på dette satellittbildet, og det vil nærme seg I løpet av noen timer. Dette har fått navnet Stig. Det det tiende ekstremværet hittil I år. Det kommer til å gi vestlig sterk storm med orkan langs kysten, vindkast helt opp I 60 meter I sekundet. Og det Vestlandet som blir hardest rammet, men også Midt-Norge kan vente seg kraftig uvær. Vi får nedbør helt opp I 200 mm på et døgn. Det vil øke skredfaren betydelig I fjellet, også jordskredfare I lavlandet. Dette blir et heftig uvær, så hold deg inne dersom kommunen ikke allerede har bedt deg om å evakuere. Vestavær gir mye fint vær Østafjells, opp mot 15 grader. Her kan du handle julegaver I t-skjorte og kanskje klippe plenen til jul. I Nordland der vedvarer gress- og lyngbrannfaren en dag til. I Troms og Finnmark regnbyger under 800 meter. Det vil smelte en del snø, gi glatte veier og også økende skredfare. Så til varslet for de neste månedene. Dette kartet viser hvor vi kan vente oss snø I januar og februar. Snøgrensen I sør vil ligge på ca. 1000 meter, litt lavere lenger nordover. Har du hytte I disse områdene, så bør du kanskje tenke på å måke hyttetakene, for her venter vi enorme mengder snø de neste ukene. Og skredfaren den vil vedvare gjennom hele vinteren. Skitrekkene både I sør og I nord fortsatt stengt, og sesongvarslet det varsler om mildt vær også I månedene som kommer. Det vil nok sette en stoppe også for snøkanonene. Men skitrekkene som ligger høyest I fjell, Sognefjellhytta og Lyngsalpene, ser ut til å kunne åpne I januar. Så en kort titt på juleværet. Orkanen Octopus den herjer nå på Bahamas. Den beveger seg mot østkysten av USA, der vil den treffe om et par dager. Videre så vil den gå over Atlanterhavet, bruker noen dager på dette, så treffer den områdene våre I dagene før jul med enorme mengder nedbør og kraftig uvær, og nå det Midt-Norge som blir hardest rammet. Østlandet derimot får garantert en grå og mild jul og helt snøfri bakke. Dette kunne vært en værmelding for året 2050, da vil puddersnø ha blitt erstattet av regn og slaps mange steder I landet. Tall fra FNs klimapanel viser at 2050-klima I Norge kan bli minst 2 grader varmere, og det vil gjøre mye med været vårt. Om sommeren så får vi også mer heftig vær med oversvømmelser og skader, særlig på Østlandet. I sommer så fikk vi vår første supercelle med kraftig lyn og torden og enorme mengder regn, og bilder som dette kommer vi nok til å se mer av I framtiden. Mange liker nok varme sommerer, men på de varmeste dagene kan det bli ubehagelig varmt, og folk med helseplager og eldre bør nok oppholde seg I hus med aircondition. Kart som dette kan bli aktuelt I 2050. Det kan faktisk bli opp mot 40 grader på de aller varmeste dagene. Dette ikke mer enn 35 år til. Både du og jeg kan gjøre en forskjell. Det jeg vil bidra med for å bedre klimaet vårt til 2050 å kutte ned på flyreisene, kildesortere søppel og bruke sykkelen mer aktivt. Hva kan du bidra med for å bedre klimaet vårt til 2050? Ha en riktig god kveld.